år har blues-kategorien samlet tre sterke gitarister med drivende låter og særegne formidlinger av en musikktradisjon det tydelig at de har masse kjærlighet til. Her de nominerte. Daniel Eriksen for Moonshine Hymns. Joakim Tinderholt and his band for You Gotta Do More. Hans Bollandsås for Confession. Og vinneren Daniel Eriksen, Moonshine Hymns. Daniel Eriksen har varmet opp for størrelser som Robert Plant, B.B. King, The Yardbirds og Roy Rogers. Og i dag Norges kanskje fremste utøver av slide-gitar. Og albumet Moonshine Hymns trekker oss musikalt langt inn i Mississippi-deltaet. Wow. Dette kanskje det siste man venter når man begynner på en plate og bestemmer seg for å kalle den for hjembrent salmer. Vel. Tusen takk til absolutt alle som har vært med på å gjøre den plata til det den ble. Musikere, gjestartister, designere, fotografer. Espen Mjøen bak spakene. Stig Sjøstrøm, Nils Magne Kristiansen, Vidar Busk, Fond for utøvende kunstnere, Norsk Kulturråd, Gro Ella Lauritz. Tusen hjertelig takk.